kanskje får du en idé til hvordan du kan lage ditt eget mekkebord. I dag tenkte jeg at jeg skulle vise frem hvordan et hjemmelaget bord, mekkebord til sykkelen kan se ut. Jeg har nemlig laget et som jeg bruker til den sportsteren og linje kjører på. Jeg tenkte jeg skulle vise hvordan jeg har laget det, og et tips til hvordan et sånt bord lett kan lages uten å bruke tusenvis av kroner. Men først så må det ryddes litt i garasjen. Da begynner det enda å bli sånn passe ryddig her. Det er på tide å se på det bordet. Og det står rett bak meg her. Så det jeg har gjort da, er at jeg har fått tak i en lang palle, som er 2,40 lang. Når jeg hadde fått tak i den pallen, så delte jeg den i to. Og så brukte jeg da bare den ene halvdelen her. Du ser jo at det er pallesnekring under her. Så kledde jeg den inn på siden for å sørge for at jeg hadde stabilitet og at jeg kunne feste øya. Det jeg da har brukt som dekke på, det er egentlig helt standard gulvfinerplata. Har jo da buen fra pallen også. Og så lager jeg da et feste som simulerer egentlig et feste på et standard luftebord. Der riktig nok de øverste, eller de som da står opp langs med hjulet, de er ikke skrudd dønn fast, men det er med hensikt, fordi det skal være mulig å stramme det her inntil hjulet, men samtidig da at det sitter fast i dem her som er på dekket da. Bordet har jeg brukt i fire sesonger nå, eller fire vintre da, og det fungerer helt utmerket. Hjulene som jeg står på med låsemuligheter, med de her øynene for å feste streppene i. Kjøp på Biltema. Så har jeg i tillegg vært og investert i en ekstra sånn her senterløftebok for å kunne få opp sykkelen og ta av bakhjulet og you name it. Så skal jeg vise hvordan jeg får sykkelen opp på bordet og hvordan det er å jobbe ved siden av sykkelen når den står oppå. Da har jeg festet limtvinga. Så har jeg gjort klar strammebånd som hiver opp rundt styret, pluss at jeg har løftebukken med det som trengs, og på sportsen så må det jo legges under en kloss for å få løftene på ramma. Jeg satt opp denne her kjørerampen med en sånn foldbar rampe som er ganske enkel å ta med. Da er planen å dytte opp for håndkraft. Det satser vi på at det må gå bra. Jeg bare skyndte meg å få den sykkelen opp på det bordet. Jeg skal flytte litt på bordet, sånn at det er mulig, eller på bordet med sykkelen oppå, så det er mulig å se hvordan det fungerer. Sånn, lett som en pledd. Da bare korrigerer meg selv litt rann i forhold til det jeg sa om trekloss og sportster. Grunnen til at jeg bruker det på Line sin sportster da, er jo selvsagt denne typen eksosanlegg som
som ligger nede på rammen på den måten den gjør her. Da må jeg ha en forhøyning så jeg løfter i exhaust-potta. Men har man jo noe som henger høyere opp, så er det jo ikke et tema. Så det korrigerer ikke liten tarm av en garasje som er gjort om til, ja, som kaller det serviceverste. Men i hvert fall da. Det er ganske trangt opp saligheten, og så heritagen den går da opp på bordet der. Og sitter jeg egentlig med ganske behagelig arbeidshøyde her. Og kan gjøre det meste, pluss at det er lett å få løftet opp sykkelen og få av bakhjul. Når man skrur service eller gjør andre oppgraderinger og reparasjoner, så har syklene vært sitt bord å stå på. Så den er min løsning. Jeg likte videoen, håper du like blir forskjellig, og så hvis du ikke fikk helt nok, så tror jeg rett og slett vi hiver opp en turvideo der, kanskje, og et teknisk tips der.